Jon Niklas Sandberg heter jeg. Tusen hjertelig takk. I motsetning til Roger Gjersvold og NTE som prøver å gjøre seg høy og mørk, så vi i Telenor høy og mørk. Vi har altså, vi trenger ikke å bruke mer tid på hva vi har, for det vet dere. Jeg jobber i en avdeling som heter for Fastnett og TV. Det det gamle delen av utbyggingen i Telenor Norge. Det jeg spøker litt med Roger nå. Det har en bakgrunn i at jeg og Roger vi gamle kollegaer i Telenor. I tillegg så vi kjempekompiser. Vi fer på golfturer og koser oss sammen. Og så fer vi og så konkurrerer og slåss om kundene i tillegg, så det kjempeartig og det viser hvor viktig det å ha god dialog, som det snakket her. Jeg skal være ferdig til klokken 13.00. Og da, det som populært med video, så jeg klippte inn en video her, Roger, som jeg får hjelp med her først. Hvordan får du det? Det kommer ikke på... Sånn, ja. Der. Og dette alt det handler om, det vi snakker om her i dag. For at hun skal få lov til å bo ett år lenger hjem, så må hun ha bredbånd på en eller annen måte. Ett år lenger hjemme, det betyr 1 000 000 kroner for kommunen. For ett menneske. Så der ser vi hva vi kan investere i god infrastruktur frem til beboerne våre. I tillikhet med Roger og NTE så var det Paul Magnar som sendte over titelen. Og jeg har holdt meg litt til titelen. Men i likhet med Torstein og Paul Magnar så har vi brukt litt tid på å ta frem noe statistikk. Jeg skal ikke bruke noe lang tid på det her, men her da det som skjer i vårt fylke. Men her fiberen. Fra 2016 til 2017 så økte da Nord-Trøndelag fiber med 9% fra 50 til 59%. Fra 43 til 47% i Sør-Trøndelag. Kjempebra. Men hvor var den fiberen bygd? Jo, i Nord-Trøndelag så var det da 65% som ble bygd i koaksnett. Bygde over koaksnett. Koaksnettet, det er dette her. Her koaksnettet 50 megabit nedlasting. Eller 100 meter megabit nedlasting. Det koaksnett. Da bruker vi
utbyggerne, vi bruker da tid og ressurser på å bygge der det allerede er bra. På grunn av at vi skal tjene penger. Det der majoriteten er. Sånn at vi må også se på andre muligheter for å nå frem til alle sammen med god infrastruktur. Og det trenger ikke bare å være fiber. Det kan være andre mulige måter å nå frem. Min jobb i Telenor det er å være utviklingsansvarlig i vår region. Min region er fra Møre og Romsdal til og med Svalbard. Så det er ganske mange kommuner som er inne å besøke. Men det er utviklingsansvarlig, det vil si hvilken riktig type infrastruktur har vi til den riktige kunden. I Norge så sa han Torstein at det var 600 000 på ren kabel, kabeltilknyttet husstander, så mangler vi i Sør-Trøndelag 46 000, eller unnskyld, i Trøndelag, 46 000 som ikke har grunnleggende bredbånd. Før eller senere så kommer vi til et punkt hvor vi, som en Paul Magnus var inne på i sted, at det koster så mye penger for å nå disse enhetene, at vi må se på alternativ for å komme frem. For viktigste er jo ikke hvilken type kabel som er frem. Det viktigste er jo om kunden får de tjenestene som vi tilbyderne tilbyr. Det er det som er viktig. Så før eller senere så må vi se på hvordan vi gjør det her. Og det begynner hos kommunene. Kommunene må ta en politisk vurdering og en beslutning, sånn som en Paul Magne har sagt at det skal lages en god plan for, på hva, blant annet, hva har de av infrastruktur i dag? Her, jeg tok på et helt tilfeldig eksempel. Dette er Bjugn kommune, Botngård. Her i sentrum her, så er det tre leverandører. Kanal Digital via Telenor har et koaksnett her. NTE har et fibernett her. Telenor har en oppgradert VDSL-løsning her. I tillegg så finnes det radio. Det er klart, alle vi kjemper vi om disse indrefiliene som er rundt omkring. For det er der vi tjener penger. Men så er det jo sånn at vi har en forpliktelse. Vi leverandørene har en forpliktelse. Har Telenor nå vært alene her, så har vi kommet til å yde en stor innsats for å få med oss alle disse som ligger rundt her. Her er Ervika. Ervika er da, der har vi har 32 abonnenter på fiber. Årsaken til at vi bygde ut Ervika, det gjorde vi kommersielt. Årsaken var at Bjugn kommune via Paul Magnar inviterte oss inn på et folkemøte her. Og her var det dødt. Det var ikke mobilt bredbånd. De hadde en ADSL-løsning. I beste fall i sentrum, rett attmed noden, så sentralen, så fikk de da 4 megabit. Ved god hjelp fra da kommunen, som gikk og knakket døret og sa da at, vet du, at her skal vi prøve å få noen ting, så valgte vi å bygge ut Ervika. Nå er det sånn at vi kommer aldri til å tjene penger her. Det skjer ikke. Men
På grunn av at vi her, og at vi har en stor kundemasse her, så vil totalen være sånn at vi også tjener penger på det her. Men hva skal kommunen gjøre oppi det her? For at vi skal få til nedover og rundt omkring, så må kommunen gå inn og se hva har vi av eksisterende infrastruktur. Hva er eksisterende infrastruktur? Jo, rør, fiberkabel, lysstolper. Alt av dette er med, og hvis det gis tilgjengelig for en utbygger, så senker dette kostnaden til utbyggingen drastisk. Hva er det som koster penger ved en utbygging? Det koster 3 kroner meteren for et rør. Det koster 1 krona meteren for fiberen. Det koster 300 kroner meteren å grave i vanlig jord. Og ikke for ikke snakk om i asfalt eller i annen grunn hvor det er stein og fjell og sånne ting. Får leverandørene mulighet til å komme til infrastruktur som allerede er lagt? Og det er lagt masse. Det finnes masse fornuftige, gode folk som jobber i kommunene, som sier det at, vet du, at her skal vi greve VVS, og så da at vi tar med oss et rør. Men han rodeformanner, han sier ikke noe videre. Så det blir ikke dokumentert. Det ligger massevis av rør rundt i kommunene. De vet ikke om det, for det er ikke dokumentert. Så hvis kommunene gjør en jobb, begynner, og det blir politisk vedtatt, her skal vi gjøre en jobb, så rasler dere nedover i organisasjonen, så sier han rodeformannen, jo farsken, vi la da rør bortover der vi. Få det ned på et kart. Så vet leverandørene at det er muligheter. Og da har vi sjans til å nå langt utover. For det er ikke bare snakk om penger. Altså, å få penger. Det er om å få ned kostnadene for å bygge ut. Sånn at vi når ut til alle sammen. Men det er sånn, som jeg sa i sted, at før eller senere så blir det slutt. Vi klarer ikke å nå ut. Og da må det andre teknologier til. Hvor radio, blant annet, er et fantastisk medium. For det er ikke gravekostnad på det i hele tatt. Du skyter fra ene siden til andre siden. Eller mobil. I dag nå så er mobil dekning, som vi så, befolkningsdekning, på 98% i vårt fylke. Nå vil Petter si etterpå fra Telenor Tele også, for så vidt, om LTE og kvoteløse løsninger for mobil. Kvoteløs, det betyr at de på lik linje med vanlig fast mobil får fri tilgang til data. Det betyr at du over mobilnettet får lastet ned så mye du vil. På like linje med hvor du er når du er på kabel. Dette kommer til å bli løsninger for at hun dama i begynnelsen her skal få lov til å gjøre det ytterst uti. For at vi kommer ikke til å nå alle med fiber. Det klarer vi ikke å få til. For at det vil ikke være vilje til å bruke 1 million kroner for
Og det vil ikke være penger heller, for å si det sånn. For å bruke 1 million for å få tak i én. For at 1 million vil gjøre mye større nytte på et annet område, hvor det dekker mange, mange, mange flere. Og litt, jeg vil litt tilbake til Torstein, han sa det at det med egenandel. Når det i søknaden. Men hva egenandel på toppen av hva? Altså tilslutningskostnaden, eller tilknytninga. Da må vi, hvis vi skal begynne å bruke det, så må vi sette en pris på hva en tilknytning og en fast pris. For at her, jeg har jo gitt priser, som den Roger gjør også, ikke sant? At vi gir priser, det er 1990 her. Og så er det 4990 oppe i Holtålen. Så da må vi, for å få vette hva en øka egenandel, som Inderøy har vært flink til da. For å synliggjøre det, så må det være tilslutningskostnaden. Vi må sette en sats på det. Det er bare et innspill til akkurat den biten. Hvordan når vi det her? Det er egentlig det vi har snakket om hele dag. Hvordan når vi det her? Ofte så klarer vi. Vi har en Kjell fra Grong kommune her. Ofte så får vi til med at kommunen gjør en kjempejobb og bygger kommersielt. Ervika er et annet eksempel. Sørsida på Grong, der er det bygd kommersielt. Kommunen har gjort en kjempejobb sammen med et grendalag som gjør jobben. Og så kommer da Telenor eller leverandør inn og både blæs og koble opp. Og det er det som er det viktige, at kommunene gjør jobben. Vi trenger ikke, det er sikkert vi trenger penger fra fylket. Så lenge dugnadsånden er der. Men det er kommunene som styrer det. Det er dem som må være initiativsaker til det. For at det er jo klart, rådmenn og ordførere, det er jo våte drømmen, er jo at vi utbyggerne gjør det kommersielt, så det ikke koster noe penger. Og det får vi til i mange tilfeller. Hvis grunnlaget er lagt, hvis vi får tilgang til et rør, hvis vi får tilgang til fiberkabel, Orkdal kommune. Nå er jo Telenor spesielt flink på Orkdal og nytte seg av det, men de har lagt rør overalt. Så sier de at, vær så god, har ikke vært for Orkdal kommune og lagt disse rørene, så har ikke NTE fått bygd disse 200 fiberkunnene sine i Orkdal. Så enkelt er det. Eller Svorka som kommer andre veien, som tar også 200 kunder på Orkdalen. For at der ligger det rør, de har gjort det. Så kommunene, ta en ordentlig grep, få det politisk vedtatt, forankret, så det rasler nedover i organisasjonen, sånn at de gode medarbeidere som er kommunene, som har lagt rør, men det som de har sagt til kjedsommelige, ikke dokumentert, få det dokumentert, for det ligger der massevis, og gi det tilgjengelig til utbyggerne, så vil vi få til mye, mye, mye mer uten at vi ber om å få noe mer penger. Tilskuddsmodellen, den trenger ikke jeg snakke mer om. Det er Paul Magna som har gjort. Så at det er egentlig hovedbudskapet mitt i dag, er det hva kan kommunen gjøre? Og så er det det med dialog. Hvor viktig det er med å være åpen og ærlig til hverandre. Jeg brenner for at de skal få. For det er jobben min i Telenor, til å sørge for at de har riktig infrastruktur for dem. For å få de tjenester som Telenor gir. Eller NTE gir. Selvfølgelig, jeg synes at dess flere kunder vi får, dess bedre er det. Men
I hovedpoenget så er det ikke vi som leverandør som skal ha kunden. I hovedprinsippet så er det at de ytterst skal ha samme muligheten som oss andre. Og det får vi ikke hvis jeg skal sitte og kaste småstein på en råge i Ersfold. Det går ikke an. Vi må samarbeide. Sånn som vi gjorde oppe i Nord-Trøndelag. Hvor vi satt i dialogmøte sammen med alle kommunene. Og konsulenten, og sa at, vet du, at her ber dere om så mye, og så er det så mye penger. NT har vært kjempeflink oppe i Kolvereid og sånne ting. Telenor har vært kjempeflink på Rørvik. Da er det mye lurer at vi konsentrerer oss om der vi er, og de konsentrerer seg om der de er gode. Uten at det er noe kartellvirksomhet for det. For det må vi passe oss for. For det skal være fri konkurranse. Men det er lov til å bruke høve. Det er lov til å bruke hodet og snakke sammen og ha gode dialogmøter. Sånn som vi har gjort med Sør-Trøndelag i flere gamle Sør-Trøndelag, unnskyld, i flere år. Hadde gode dialogmøter. Så det som er hovedønsket mitt til dere, kommunene, start på toppen, la det risle nedover, for det er massevis av infrastruktur, sånn som vi kan benytte. I motsetning til NTE, så bruker vi veldig mye stolper. Vi gjenbruker stolper. Årsaken til det er at det er vesentlig billigere å bygge og henge stolper enn og greve i jorda. Mange kommuner har hatt eierskap i e-verk, lokale e-verk. Og brukt masse penger på å sette opp stolper, lysstolper rundt omkring. Disse lysstolpene er overtatt av e-verkene. Men de aller fleste e-verkene har glemt en liten sak, og det er at det skal skrives en avtale om overtagelse av disse stolpene. Vi har i flere plasser kommet i konflikt med lokale e-verk på grunn av at vi henger opp i de siste stolpene. Meldal kommune, der brukte vi 2 år ved hjelp av en Pål Magnar og fylkeskommunen, og Meldal kommune for å få rettigheter til å henge. Og til slutt så fikk vi det. For at det er faktisk lov. Det er faktisk muligheter for dere i kommunene å si at her ønsker vi å opprettholde vår rett til å henge kabel. Og jeg vet det er mange lysstolper rundt om i kommunene som er fantastisk til å bruke, og det er kvalitet på dem. Er det ikke kvalitet? Nei, vel, da må Telenor eller utbyggeren ta kostnaden med å skifte den. Men de aller fleste er godt vedlikehold av disse lysstolpene, i motsetning til Telenors egne stolper, som står i hytt og pine overalt. Så dette lysstolpene hadde bra vedlikehold. Så dette må dere ta med dere, for det er muligheter. Og da har vi en mulighet som leverandør, sammen med NTE, til å gi dere gode tilbud på å få bygd ut mer enn bare disse sentrumsområdene. Pål Magnar, jeg tror jeg har kommet i helt til slutten. Er det noen spørsmål til meg? Eller, nå fikk ikke en Roger lov til å stille spørsmål, eller til en Roger. Er det noen spørsmål til oss leverandører? Ja, et av de nettverkene som finnes overalt, det er jo telefonledningene. Ja. Der det går mye DSL-teknologi i dag, mye begrensninger i avstander ser vi, for det er jo det som stort sett folk har rundt omkring, det er at Telenor leverer, eller en av deres konkurrenter som leverer på det nettet da. Det vi opplever også er jo at enkelte sier at ja, men vi har jo DSL, og enkelte føler at
kanskje 4-5 megabit faktisk ok. Det kan være folk som du pekte på I den første videoen. Hvordan fremtidsutsiktene til det? Vi ønsker jo å sikre at kommunen har kan distribuere tjenester over tid. Vi vil jo ha argument for å se at den teknologien på vei ut, og at vi må sikre oss at vi har riktig teknologi fremover. Hva svaret på telefonlinja og DSL-teknologien fremover fra Telenors side? Ja, det jo ikke på et litt ømtålig punkt da, for oss I Telenor akkurat nå. Vi har jo leveranseplikt på telefoni I dag. Nå det sånn at vi har sendt inn en søknad for å få opphevet denne leveranseplikten, men det tar vinter og våtta før vi kommer I mål med noe sånt. Nå vil jeg sikkert si at Torstein vil si noen ord om det. Men hvis det sånn at Telenor bygger ut et fibernett I et område, jeg skal ta Vanylven kommune. Der har vi vunnet. Telenor har vunnet hele kommunen på offentlig tilskuddsprosjekt. De resterende områdene som ikke har nådd opp, eller ikke har vært grunnlag for å søke på der, det bygger vi efter til HLL, for vi bygger hele kommunen. Når vi da har en hel kommune med fiber, så kommer ikke vi til å opprettholde og ha et kobbernett liggende. Med de få kundene som blir hengende igjen på det kobbernettet. Det blir for dyrt å vedlikeholde og drifte to nett. Og da legger vi ned kobbernettet. Da tvangsmigrerer vi da disse, de som henger igjen til slutt. De vil da så lenge vi har denne leveranseplikten, så vil disse bli flyttet over vedlagsfritt til slutt. Så det politikken vår. Men hvis NTE nå, eller en annen leverandør, når jeg snakker mye om NTE nå, det det. Det tross alt vi som de to største i Trøndelag. Så hvis NTE har bygd nå, for eksempel da på Bottengård, og vi ikke har vært der, eller bare har det koaksnettet vårt, så har vi lel og måtte opprettholdt kobbernettet vårt. For at vi har en leveranseplikt. På telefoni da. Så så lenge vi har leveranseplikten, så vil dette bestå så lenge ikke vi har et eget fullstendig nett I området. Hadde du lyst til å si noe om? Jeg hadde en kommentar til også til det da. Jeg vet dere har søkt om å bli fritatt fra den plikten, og vi har foreslått, det departementet som bestemmer dette, så derfor tar det litt tid. Men vi har foreslått at hvis man har tilbud om bredbånd, så skal den leveranseplikten som dere har bortfalle. Så det, men det departementet har ikke akseptert det for foreløpig. Men når det gjaldt det du sa om tilknytningsavgift, så det jo meningen da, I forbindelse med disse bredbåndsstøttemidlene. Nei, nå hører jeg begynne å snakke sånn østlendingen. Så det meningen at tilknytningsavgifter så kunne være en del av den lokale medfinansieringen. Og når det vanlige hos dere at det ikke noe tilknytningsavgift, så vil jo, om det 1900 kroner eller 5000 kroner, så vil jo alt dette være en del av lokal medfinansiering, så lenge det vanlige null. Okay. Så da det jo enkelt og greit. Ja, men det vanlige jo ikke null, altså på, det jo I byen. Det vanlige null. Altså det vanlige jo enten 1990, 2090, 3090, 490. Men det generelle tilbudet til Telenor jo ingen tilknytningsavgift. Nei, det ikke generelt. Det generelt I taktiske områder, så det. I offentlig tilskuddsprosjekt, så tar vi alltid en form for... Men det noe annet, men det generelle tilbudet til Telenor, ja, det samme null. Det. Hvis jeg skal sprenge etter Roger sine kunder, så kan ikke jeg komme og si at det koster 3000 til Telenor. Altså, det går ikke. Det og vice versa. Nei, men da jo det dere bygget med statlig støtte, med tilknytningsavgift, så vil jo alt over null være en del av lokal medfinansiering. Ok, jeg skjønner. Jeg ser ikke å si. Det kan ikke bli. Nei, jeg enkelt, for å si det på norsk. Så jeg hadde skrevet først. Så. Ja, det var greit det du sa, men det du ikke sier noe om da, det at det har jo lagt mye infrastruktur, det har jo kablet leggene, og så jeg har vært grunneier lenge, og jeg opplevde det at både lokal, da, Gett nå da, og så Telenor, de la to kjempestore kabler over Gjelløt med å grove og alle dreneringer uten at de ordnet opp. Og så skjer det ikke mer.
hvorfor bygger ikke ut, for det har jo fiberkabler liggende, men det stopper opp da. Min store tosk, jeg skulle ha krevet selvfølgelig at jeg skulle ha fått fiber da jeg fikk legge kablene, men jeg var ikke så forutsående da, den gangen. Der har det et ansvar, men det har det sprang ifra. For det har jo mulighet til å koble opp store områder hvis det bruker infrastrukturen. Du har snakket om kommunene, legg trektrøy, ja vi det jo. Og det her kommer på plass det når vi får en sånn digitaliseringsplan, så vil akkurat det å bli registrert og lett tilgjengelig, for legg noe rør i alle graveprosjekt som av en viss størrelse. Da. Men det der med all den infrastrukturen i leggene og ikke tar i bruk, det overrasker meg litt. Hvorfor gjør det ikke? For det er komplisert det da, men i all hovedsak så er det sånn at når det gjelder fiber da, hvis vi holder oss til fiberen, så er transport inn i et område, det er ca. 10-12% av kostnaden. Den Joar Pynten i NTE, som har tilsvarende stilling som meg i NTE, kan sikkert bekrefte for dem også. At transporten inn eller gjennom, altså det er et helt eget nett, og det gravekostnaden på det er ikke det største. Det største er HP-nettet, altså nettet som bygges ifra den kabelen og ut til hver enkelt husstand. Det er der kostnaden er. Sånn at, og hvis vi har en transportfiber gjennom et område, så ønsker vi å perforere den fiberen for å ta ut tråder for hver enkelt husstand. Da bygges et nett utenom det. Så det er det korte svaret på akkurat det spørsmålet. Da. Ja, det er en måte å undre seg et ansvar her, da, for det at den ender jo under kabelen til en stasjon eller et eller annet, så det er jo fullt mulig å koble seg på den der hvis det vil bygge ut, og det er jo der problemet har vært. Det er jo ganske store kundemasser som er ganske nede her, sentraler og sånn, og det har jo det gang, men det har ikke vært interesse for oss å utvikle her, men jeg hører det på banen nå, men det kommer på om det er på, som en sann leirfall, med å komme opp på banen, Kara, men det kommer på om det er for sent nå. Ja da, og for vi, det er flere aktører. Ja da, vi har Telenor heldigvis for forbrukerne, så har Telenor sovet i 10 år. For det har ikke vært for at vi har sovet i 10 år, så har det ikke vært noe NTE-marked. For da har vi hatt monopol da også. Men jeg er helt enig med deg. Vi skulle ha ønsket å bygge ut mye, mye mer. Sånn at, men vi er på banen nå. Når NTE sier at de bygger 5000 kunder, fiberkunder i året, så bygger vi 40.000 nye fiberkunder i året. Så vi er på banen, det skal jeg love. Jeg sa at i Nord-Trøndelag, ja, men da må jeg få arrestere deg, for at jeg som Telenor har bygd over mine egne kunder. Jeg har kanabilisert mine egne kunder for å få fiber. Hvis ikke jeg gjør det, så kommer noen andre å gjøre det. Og i Nord-Trøndelag så er det jo ikke mange andre konkurrenter enn dere som kommer å gjøre det. Sånn at i Nord-Trøndelag så har vi bygd over våre, ikke bare våre kunder, men i Verdal, da. Verdal Kabel-TV, det er koaksland. Dere bygger jo fiber der, og da spiser dere av en koakskunde. Så at jeg har ikke vært jeg er ikke sur på at du bygger mine kunder, for å si det sånn. Ja, men det gjør vi på pausen her nå. Helt klart. Og nettet til kanaldigital, det er jo for dårlig. Ja, det kan vi være uenige om, da, men jeg er enig. I prinsippet ditt er jeg enig. Altså, det er jo, her er jo et,
et etterspørsel og tilbud, og etterspørselen var større enn tilbud som Kanal Digital kunne gi. Og da kom jo NTE og gjorde det. Det skulle bare mangle. Det skjønner jeg jo godt. Men det er utgangspunktet. Har ikke NTE gjort det den gangen, så har jo ikke NTE vært så god som de i dag. De jo rasende dyktige. De gir jo da bredbånd til langt ut i bygda overalt. Og det jo helt supert jeg opplever det, for det faktisk noe som jeg så jobber for. Ja, bare først en kommentar. For å unngå språklig forvirring, så vil jeg anbefale at både Nkom og fylkeskommunen ikke snakker om tilknytningsavgift og forhøyet tilknytningsavgift. Du bør få bruke begrepene tilknytningsavgift, som kanskje 2 000 til 4 000 kroner, og det andre bør du kalle anleggstilskudd. Enig. Det blir feil norsk språkbruk. Gjør det, så blir det litt mer... Jeg helt enig. Men som Nkom sa her nå, så er jo egentlig alt tas i inntekt som et anleggstilskudd. Da. Både tilknytningsavgifter og forhøye anleggstilskudd. Da. Og så slutt et stikk kanskje til fylkeskommunen. Dere ga inntrykk av at det var veldig greit at kommunene hadde en litt mer defensiv rolle til å gjennomføre utbyggingsprosjekter. Og det er veldig enig av mange grunner, jeg skal ikke si alt, men nevn som eksempel at Steinkjer og Inderøy, jeg tror kanskje er de to kommunene som har fått det mest utbygging i Trøndelag i forhold til at det er en ekstrem kostbar infrastruktur. Og en grunn til at de har klart det er at det har vært folk innenfor teknisk sektor som har hatt interesse i bredbånd og som har jobbet med utbygging av ledningsanlegg, sånn at det blir lagt på milesvis med trekkrør, spesielt i Steinkjer kommune. De har aldri i verden kommet så langt hvis de ikke har hatt folk i kommunene som har jobbet med det. Takk. Tusen takk, og takk til deg, Niklas. Takk, takk. Applaus da. Vi skal straks nyte godt av lunsjen til Scandic her på Hell. Vil jo bare nevne det at det er jo andre leverandører som er viktige bidragsytere ute i kommunene. Vi har Hemnenett som heter Sodvin nå, men Jostein sitter jo der, som bygger ut i Hemne og Snillfjorden, og nå også etterhvert på Hitra. Ja, vi har aldri å si det nå. Snillfjorden og videre mot Hitra. Det blir noen nye kommunegrenser der. Vi har Infonett Røros. Er det noen derfra, ikke det? Nei, kanskje det skulle komme. Den driver aktivt oppå der, og etter hvert også i Holtålen. Vi har Hvitnett på Oppdal, som driver med. Og vi har også Gaulanett, selvfølgelig, i Midtre Gauldal, som driver på mye. Og ikke for å ikke glemme heller Rissa Kraftlag. Det er mange sånne. Det finnes også noen i Nord-Trøndelag som driver med radiobasert bredbånd. Så det er mange leverandører å forholde seg til. Da. Så vi skal ikke glemme dem heller. De også er vi avhengig av et godt samarbeid med. Yes.